Hjertelig velkommen til Molde og Aker stadion. Molde mot Brann. Det har vært fantastiske påskevær i Molde i hele dag, og vi håper på en fantastisk fotballkamp som kan stå i stil med den naturopplevelsen vi hadde da vi fløy inn over Molde. Det samme i 2008, da Brann ga fra seg en tomålsledelse med en mann mer på banen. Huseklepp vender opp. Huseklepp kommer seg innenfor. Blir dratt i trøya. Aktive armene fra Mats Andreasson er her. Legger jo armen oppe på skulderen og halsen til Erik Huseklepp. Her kan det dømme straffespark. Så Huseklepp. Denne gangen starter han på riktig side. Huseklepp er alene igjen. Huseklepp med sesongens første. Vågan nå skårer med høyre. Huseklepp med venstre. Og den blytung sesongen der i for Molde. Slår ut med armene og tar seg til lysken.
har jo nesten mål. Kan det være mål? Vitt mot rett rett. Mathias for å strømme målet. Han snutter på en mål. Neste kommer inn, blir stusset av Sæbasson. Han nøler ingenting. Spretter to ganger. Kan en målvakt ta dette? Da reagerer litt sent der. Bakerset stål på denne gangen. Åh, oh, den holder på å blåse inn. Flott skru i det, Johannes Bakke, og sprett opp på tverlig i gang. Blåsett. Åh, oh, sånn driver med her! Tverlig nå, eller skolpene. Skal du bedre om du skal skjole eller bokse? Det er mye mye, så den bakken.